Spekken av! Er du nabbåt, og gutt? Spekken av! Er du nabbåt? Jeg føler det på meg, og jeg sikker på. Men jeg lurer på hva du heter for nå. Ja, vel, du, vi må i! Ja, skiller i massen er urken og rar. Så blir jeg svett. Er du svett, så blir jeg nabbåt. Ei, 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 ei. Skille i nasen er urven og rar. Mutter du kjøk av dæven og snar. Svett i natt, svett i natt. Svett i natt. Du skjøttet i gangen da? Både Hjalmar og dem her. Ja, men nødt til å ta hensyn, vet du, så blir jeg så forbannet at jeg sprekk totalt og tok. Hva sier de? Og da kommer dere jogger ikke inn her noe mer, nei. Men hvordan skal du gjøre til Hjalmar da? Ja, det er bare å legge igjen dem på mopedet. Ja, det ble en stelig for noen dager. Ja, det er ikke jeg blanke faen i. Ja, du har jo ikke medlidenhet. Nei, jeg har ikke, men jeg har ikke medlidenhet med at jeg skal gå og ta imot kjeften til Synneve, ja. Ja, men jeg kan hvorfor komme til å... Men det er tross alt jeg som betaler leiligheten, og jeg må til å få bestemme litt grann her. Se det? Det er bare å fjerne ut i utgangen.